Og derfor er at tåsa om 17 helt av Johannesar evangelium, kapittel 11. Tåsa om sørste vik om ta fyrre og heltena. Kapitlen hever 26 vers, og vi tåsa om 20 til første versene. Og hesen kapitlen, han hever rundt over øyne hending, eller øyne evne, og til den her, tar Jesus røste Lazarus opp fra Tøymodeio. De var jo tre syskjen, Maria, Martha og Lazarus, og Jesus kjente det vel, og de kjente vel Jesus. Han platte å komme i heimtorra til å lese om ærestene i evangelien, og han kallar de for vinersøyner, Lazarus viner okkara, sier han, og han elsker i hese her menneskene stendet øysene, og tan karløgjen til å være bare sjålvande en goddomligur karløgje som han har haft fra evnen, som han øysene har til hese trutjar, eller hese tro i syskjene, men vi leser øysene om at han har den her rent menneskelige karløgjen til hese menneskene, tog at han øysene tog at de var stå hon så nær, og hadde vært gau i han som et menneske. Men så hendte jeg etter rævlige, kan vi si, at Bodjedøyre han døye. Og Jesus fikk vite om det, og Jesus får ikke av sted at gjøre han fruskan, og så han døye, og Jesus sier etter her, som vi også var inne på senest, at hentet sjukan gode til dård, og til hei han så, lei han så en avvisan tydning i. Det sørste som vi tåsa om i sørste vik, og det var hettar at Martha, hun var ferdig ut til Jesus, og hei sagt at vi hei tog her, så er bra akkurat ikke døy, og så får hun hjem og kattla i løgnelige av søstersøyna Maria, som satt etter hjemme i hus, og sier, Mosteren her og vil finne til. Og så leser vi det her, ut til 20 versen, det som enda vi søgnast, at det stender at da Maria hørte hettar, røstes hun skundeslige og får til hansara. Og det var en god avgjør, til alltid en god avgjør affæra til Jesus, og det var også egentlig naturlig, for henne, hun har jo en trygg av Jesus, og hun elsker han, bare som et menneske, men også som sin frelsere. Men så leser vi, kan lese 2 vers først, eller her, 18 av vers 22, det vil si vers 30 og 31. Og her stender så løs, Johannes forklarer, eller grøy fra, Jesus var ennå ikke kommet inn i bygdene, men var statter her som Martha har møtt honom. Tøyne jødene som var hjemme til henne og trøst av henne så at Maria skundeslige røstest og far ut, foretar at han av henne vite at han helt at hun far ut til grøvene at gråta her. Og som nevnte, så grøyer Johannes rettelig gjøtla fra, selv om det var så mange år at han har hendingene, det har vært helt kanskje en halv trus at han har så skriver han hese hendingene, at han grøyer eller gjøtla fra hva det hendte, og mittel annet hette at Jesus, han var ikke kommet inn i huset, men han var her utenfor, eller ute i ångstene her, som Martha hei hittet han. Og her i vers 31, så sier vi dette som det stender, at jødene tar som var kommet at være sammen vi henne og trøste henne, tar for å sted at han av henne, tar helt at hun fører ut grøvene. Og her sier vi mennesker som har samkjenslo vi øynene som de gjør, og syrja, vi tar imot syrjande. Og det en ja, vi kan si at det en god erinløyge at hava å kunne gjøre det. Mennesker, det så mange som syrja i det, øysene, og leser jeg kan huske om det, og her husker vi kanskje øysene særlig om det som i akkara omkvarve. Tog at jeg hadde vi alt kunne si at vi opplever atter og atter hvordan godt det til mennesker hava samkjenslo
och i sorg. Och vi kunde sannolikt säga att vi förrjun heter en god skier som är gjort och som inte bara är gjort till en god skier, men virkelig vilja syrja ut om syrjande och ta syrja ut om stora gärarfärden som man kan och att det flövar människor visst. Och således var det i hese jötarna som det stendur at tar helt til at hon fører ut av grøvene av grata til Maria Marsta har sagt det vi henne løgnlige og det ser ikke ut til at hese jötarna visste at livet kjalt var nånt Jesus Kristus at han var kommet i nånt og at han får at brøyta alt henta dagen. Tar helt at hon får ut til de myrske grøvene, ut i vånløse, ut i sorgene at gråta om brøversøyen. Men hon har hørt om at Jesus kom og hon får skunteslige til hansara. Og alle disse jødene som får 18 av henne, tar for jo eisen ut til grøvene, og tar og metalen ekna vittner henta dagen til det som får at henta. Og så leser vi i vers 32 at ta i nu Maria kom, her som Jesus var, og sa han, fattlo nye for føtter hansara, og sier vi han, Herre, hei du veri her, så hei brauer ikkje døy. Her en avmettelig vøkker sjøva om tver systrar som tro av Jesus, som langt har nevnt, og samstundes hadde vært ute for hese store sorgene av missa brauersøyen. Og i tog løtene visste kvargjene av dem hva Jesus nå får at gjøre. Det er ikke av tog som båar sier, det sier han det samme vi han. Hei du vært her, så er han ikke døy. Det visste ikke hva det var Jesus for å gjøre et eller kanskje heller ikke om han. Og i hele tiden for at gjøre noe annet enn det som alle hinnefølgen gjør det, røyne at trøsta ter. Men vi sutja hetta underfotla allikevel at ter boar lito av Jesus, ter lito seg iverlig Jesus. Vi leser enda til at Maria, ta en kommer fram til Jesus, så stender at hon fattler nye for føtter hansara. Hvor hun fattler nye for føtter hansara, kanskje vi kunne gyte om, men ikke Iva stod i varda som en tilbian til frelseren som var kommet. Hon fattler nye for føtter hansara. Det kan også ha vært til at hon var så utlikva, så med av det store sorg som hon var i, men i øtlom føren, så hei hon hese her trunna av Jesus, og hon sier det samme som Marsta hei sagt, Herre, hei to veri her, så hei brauer, ikkje døy. Vi sier til at Marsta og Maria var ekle imiskar, men i hesson var der lyka, der hadde boar hese underfotelt trunna av Jesus, og elska av Jesus, lyka nek boar. Så leser vi i vers 33 og 34. Ta Jesus nu sa henne gråta, og sa jødene, og vi henne var komne gråta, soffa i han i andanon, vær ekvelige rørter, og sier, hver hadde lagt han, ta i svære av honom, Herre, kom og sutt. Efter her så kör vi en vackra mynd av människan som syna samkänslo, men uppåter underfotlare, vi ser en uppåter underfotlare mynd her, og det av frälsaren självor, Jesus Kristus. Løyve kjolt, Løyve, han stender her, og vi leser 2 sannløygar om han, eller 2 ting om han her. Han heter at han soffa i andanon, og hitt at han var ekvelige rørtor. Jeg skiljer at disse uttrykkene her, disse malberingarna, ekvelige sterskar malberingar, og vifemdar, og merskja mittel anna heter at han fullkomlega gjør det seg til 8 vit her og i torra sorg. Til lukka som at han løvde
sorgene at komme inn i seg som et vanlig mævor, som et menneske som han var her nere i hjørnet. Han var øysene god, og han visste hva for å hente. Han var ærvise enn et andre menneske, men i hese løtene det lykka som at han ble så rørt i andan, han lät hese sorgene øysene komme inn i seg, og han lät seg sjølvan føle alla ta pøyno som komen var inn i hese sorgene og øysene hese systrene. Men det som øysen det at han visste at hentan sorg og hesen saknor og hentan pyna, salar pyna som var kommet inn i hese systrar, og det at det var kommet og rønt og vero, vi tog sint som var kommet inn i hentan heim. Og han hermeist øysene alt det som sinten hei valta og gjørst eller forvoldte i hesen heime. Og jeg halte at vi kunne si at dette just det som vi leser om i Hebreerbrevet. Her stender det vers i Hebreerbrevet som vi skal nevne til Hebreerbrevet kapitel 2 og vers 18. Her det stender om Jesus at «Tog vi til at han sjølvor hever lie, kan han, som han og sjølvor frøstaver, komme tøyme til hjelper som frøsta vera». Til hettar at Jesus opplevde sjølvor sorg og saken og pyno, og han lät øyne hendan deg inn hese pyna, lät henne komme inn i seg øyne til pyno eller til sorg som hese systrene var i. Han var et menneske, han syrte til at han øyne har mist en vin, men det mer enn det. Det som i langt har nevnt, at han det var den omfattende pynan og sorgen som i hesen heime. Tog at han hukte rundt om seg, og han sa at disse menneskene, han sa at han var omgiven av mennesker som ikke ville trykve av han som en frelsere. Men han sa det som mennesker som var av et eller annet avgjørende tog de ikke ville takke og imøte i hånden. Og så til løtene så stender han her, og det stender at han soffet, og han var ekvelig rørter. Det så avskiljende for dere at huske om til at Jesus var så løst til han, samtidig som en lang, som en kan ha nevnt, og som vi leser så grøyt i skriftene, at medan han var her nere, så var han øysene god, som visste alt. Her minner oss, kan øysene minne okken at Jesus holdt stått at han sjølvor skulle fære inn i deian. Og vi leser ta at Jesus, og det kan skal være bare, første dager etter dette her, muligvis halda være hilte, at han sjølvor skulle dødje ut i Golgata krosset, og vi leser jo til at han kom i deg engest, og mest i alle til pøyene som til var skulle fære inn i deian, og særsteklig han vidt at han skulle teka alle hemsens synd av sin herre og fære inn i deian. Så vi leser i vers 4-3 at Jesus sier, vet du, hva hadde lagt han? De svære og hånden, Herre, kom og sutt. Og etter her, vi vet jo sjålande til at Jesus visste alt, og han visste jo øysene hvert år hadde lagt han, men han spurte spørningen, øysene kanskje for at skapa en vevn og en trygg og ut av mennesken som var rundt om han. Og så leser vi i vers 35, det største verset i Bibelen, her heter stendur Jesus græt. Og at Jesus græt, det viser okkon, som vi langt har vært inne på, hvordan menneskeligur han vær, og øysene Han skiler atla sorg og pyno, og han teker øysene lot i okra sorg, øysene og det. Til sorg som vi mennesker heva, han teker lot i henne, og han hever et samkjennande hjärsta, og han ønsker at trøsta, og det best han som kan til fullnar trøsta mennesker. Han øyer til fullkomne trøstene. Og
Jødene tar svære også i vers 36 og tar til å se at Jesus greit at det sendte så løs. Ta sa til jødene, hikk gosse han, elsker i han. Og det var også rett. Det var pura rett utsøkn. Jesus elsker i virkelig Lazarus, og det året som vi har brukt her, det sin menneskelige kærløgjen. Det året som er fromalen øyder fileo. Den omsorgene kærløgjen, eller samkjenslo kærløgjen som Jesus vurste i hesen føreren og jødene sjå, og tog søtt og heter, hikk og sier han elsker i han. Men så leser vi dette i vers 32, men sommer av dem søtt og kunne han som lett opp ei og hins blinda, ikke øysene har gjørst at hesen ikke var deier. Her synes vi mennesker som og ørskimla, kan vi kanskje sige, av tog som henter. Og det så nek mennesker som det spyrja hentas spurningen, hvor det hettar som henter. De visste jo om det her, som vi leser om i 19. kapitlet, at Jesus var kommet til en mann, og han som var blindur fra føyingene, og at han hei gjørst han fruskan, han givet noen sjånene aftur. Og det var en mæver som man mulig omkantig hei vært sjálfur i samband vi fyr, ikke lukka som vi Lazarus, som var en viner hans, Jesus var jo viner vi ødel, ikke sjålet seg skilja, og det han, men en mæver som man kanskje omkantig hei vært samband vi fyr, han tog han bare så løs og gjør det fruskan, gav han egen i aktor. Men Lazarus viner hans, han heiver sjukur, Jesus frakti det, og tog var han verandi her som han var. Men Jesus heie et endamal. Og Jesus heie så et egne endamal, kan vi säga, og så en egne tog øysene til å gjøre det som han atleis her å gjøre. Han hei temarhalt av støvene, og han hei temarhalt av tøyene, og han hei nekka å lære vinersyner i det, og alle hine ekna vittnene som var nekv. Nå ville han vise tøymon nekka som var oppbatt og større enn hettar, at lærte egen opp, og han som tog blinda mannen som ble som i 19. kapitlet. Og så leser vi la meg lese vers 38 og 39, sier man, ta sender så løs, ta soffa Jesus aktervisa sjølven og fører til grøvene. Hon var hettle, og støyner la fire tog. Jesus sier, ta ikke bort støynen, Marsta syster hindeia, sier vi han, Herre, han dampar lonko, tog han har lonko, tog han hever lie 4 dager. Ta soffa Jesus aktervisa sjølven, stendet det, og fører til grøvene, som langt har nevnt øysene, i hesson fører noen erta av et øljas størst år som vi har brukt her. Han har en stora sorg hos sin hjärsta, og i tog løtene. Og grøven til å være, som det i Israel, og kanskje også i ærestandet i Heimnon, til å være ikke det som vi sånne grever, som vi grever nye, men til å være sånn inn i en hettler, som så en støyne var 4, som det stender grøtt fra her. Og så leser vi dette her, at Jesus sier vi tar, det ikke støyne bostor, sier han vi feltje som her, og vi kan kanskje spørre hva skulle han be andre til å støyne bostor, hva gjør han det ikke selv? Men jeg heldig vi kunne si at og her som ligger etter, at Jesus, han lært feltje gjøre det som de kunne, og så skulle han gjøre det som de ikke kunne. Og til å være røyse hente mannen opp. Og således god, han ikke øsne at vi skulle være vi, og at vi skulle tjene hånden, og at vi skulle hjelpe, og bruke til evner som vi tar å finne, og så framveges. Og i halte av Jesus, vi gjør etter, viser dere til å hente han her dagen. Jeg vet ikke hvor det er som tok støyne bostor, men det stender så godser her, Jesus sier, ta ikke bort støynen. Men så det til at Marsta,
hon jag vet inte om man kan säga hon motmäler men I öllum förun så tänker hon människoliga och på det här mävren har li 4 dagar I grövne och helt vurst att han som då ösne var här utom höjd och London han blev begriven samma eller göra och samma där som har varit där och väckna hitan så kom rått och omgängande och att när jag så 4 dagar så dampade han långt och rått var börja. Det anskjett ivast I at Marsta I hese løtene hava sånn heina trygg av Jesus og elskar I han som sin frelsare at hon ivaist. Hon hei en iva sin hjärsta hava sånn framan undan I sin kapitlen hei vittna om hettar at hon tror at Jesus var føre for ötlun. Men nu skulle det her ondre henta vi ötlun sin her egna vittnen som var fullkomliga vis I at Lazarus var deir. Og Jesus var så Marsto og I vers 4 såleis. Jesus sværa I henne, sier til ikke at om du trorst skal du suttja dård Guds. Marsta, hon kommer vi en ivante spurninge til Jesus, eller sier nekka vi han, som viser at hon ivast, og Jesus, han sværer henne. Han teker stunder til å hitje på Marsta og sier nokkur trøstande år vi henne, og såleis han alltid, Jesus vær og alltid til røyer, trøsta og minne okkona hver han og han kommer vi en lyfte til Marsto. Om du tror så skal du søtja dårgods. Jesus hei jo sagt for henne at han skulle ryse opp fra deg. Så leser vi I vers 41 og 42. Tar tog ta støyne bostor, og Jesus lytter opp eiesøyne og sier, Fæger, jeg takkje til at du har hørt meg. Jeg visste jo at du høyre meg alltid, men for folksens skuld som tja stendur, sier jeg til, for at jeg skulle trykva at du har sendt meg. Her skjøtja vi hentan underfotla frelsaren, Jesus, hitt fullkomna fyredøme, som stendur og talar vi fægersøyn I himmelig, og viser okken og takkar, og takkar gode, fyrir hettar, at god en bønhøyrande god. Om et underfor, han sier at jeg takkje der fyrir at du har hørt meg, jeg visste jo at du høyrer meg alltid, sier han. Og tar høyt et underfullt samskifte. Det så jeg at aktor I evangelien at Jesus taler vi fægersøyn I himmelen, og han visste at han hadde her samskifte vi han, og at God hørte hva han sier. Men så sier han etter at for folksens skuld som tjastendur sier etter, for at jeg skulle trykva at du har sendt meg. Hetta sier Jesus aktor, og Johannes sier det aktor I evangelien, som vi da var inne på flere ferner, hetta at han var sendur her nyer av hjørna, og han er lojen, han er tidlig møter til bo, som God har givet om affæra, og hver lojen kom her nyer. God har sendt han, og han har gjort etter boen hansara. Og så leser vi I vers 43 og 44 det her at ta I han hetta hei sagt, røpte han harsht, Lazarus kom ut. Ta kom hin deg ut, bunden vi lykverjo føtter og hentur, og torreklæge var bundet anlit hansara. Jesus sier vittor, løysi han, og lærte han færa. Stendet til at, det stendet ikke ofte I evangeliet, men her stendet kanskje en tverfri, at Jesus røpte harsht. Han hei en veldig rødt, og han røpte inn I myskre, inn I deian, Lazarus kom ut. Han nevner han ved navnet, og opprøsner kraften, vær til stier, og hese mever som hei ved deier, og hei ved
Steindeir, kan vi säga, purasta bostur i hessen heime, han kom til livs. Og det er onker som jeg har sagt på tammatan, at han nevnte navnet av Lazarus, og om han ikke har gjort det, så kanskje alle menneskene som var her hade kommit ut till att Jesus hej ser skapande krafterna eller ser upprörande krafterna, men det var det inte, men i öllum förhåll så nämnde han navnet av Lazarus, och Lazarus kom ut. Skapande kraften var till stiger, och det var också hildet till att ta Jesus gör det här som det ständer att han röpte harst, så var det också för att visa att han var örvis än atler. Det var gandakallar och andra slug som hade vi det och göra te vanliga teska och sånt och såna ritualer och så framvägs. Men Jesus, han var örvis och han röpte harst så att alla dessa folkene kunde höra det som han säger, och så kom Lazarus ut. Och så läser vi detta att han kom gängande ut, eller ja, vi vet ikke akkurat hvordan det hendte, men i öllum førum var han bunten, og heter en mynd av menneskene utan Kristus, deg og i synden og misbrotten søgnen, vi kan bruke det antallet, at såleis det vi okken öllum, fra opphavet, eller fra, ja, som synder her, og vi fatter inn og i hendan heim, at vi bunten av Satan og av syndene, og at vi kunne være lost, at vi kunne være frals, at vi kunne være fri, vi hadde høyre rødt Jesus her, og komme ut ur til synd som vi tar å være, og gjørast nødt mennesker, gjørast livande, få et evigt liv, og det lykka som den her hentingen øysene og mynde av høyast det at Lazarus døye sjål med aktor, men han hei øysene et evigt liv, åren han døye ta fyrroferen her, tog at han er tro av Jesus, som vi sier i jøkken av denne kapitelen. Jesus, han sier et år, og det henter. Det akkurat just det samme som henter først og fyr, som vi leser om i Bibelen, at han det sender at God sier veriljøs og ljøsvær. Det var en skapende kraft, og så kjøtt som Jesus sier etter, så kom Lazarus ut ur grøvene. Men øyne fyr, ta fyr han at råpa en øyne fyr og alle mennesker om å komme ut ur grøvene. Han får ryse alle opphatter. Og det sender at som ryser opp til dem, og ånder til evigt liv. Og spurningen så, hver parste vi og ta i det for å hente. Det som vi sutja på ikke at han har, og ta i han var kommet ut, og let meg lese vers 45 og 46. Her stender så løys. Nekver av jøtnen og komne over til Marie og hadde sett det som han gjør det, kom hun jo til trygg av han. Men nekrer av tøymon fører av sted til farsierne og sette tøymon til som Jesus hei gjørst. Aktor her sutja vid at menneskene færa ut for parster. Høyast de ødlet å se heter veldige ondre som hentan dagen, så var det mennesker som gjør det seg hør, og ikke vil du trykva, og førast det, men det godt å lese underfullt, at lese til at det var en ekv som tro av Jesus, som det sender vers 45, men så var det også nye ånder som førast det, og satt og farsere noen om det her som Jesus har gjort. Det fører for at slæter om det her, for at tog at jeg ikke vil til å trykva av Jesus, og at gåteka han, eller vi kjenne han, som hins salveia Messias, som var kommet nyer. Således det vi øyne kvarjon menneska, og vi menneskjon, at det et vel, og her ingen
mittenvever. Her anten trus du, eller trus du ikke. La meg så lese vers 24 og 48. Sen så leis at ta kattla og høvesprestene og farisererne rai sammen til fund og sett og hva skulle vi gjøre? Hese mer gjør mange tekken, lærte vi han halta så og færre ødel at trykve av han, og rømverger færre å komme og teka land og folk okkara. Hva det farserende eller høvesprestene og farserende sier her, ta kattla og rai saman, hisar her halvfjers som var i Iran og som høtte alt valgte, kan du si, ja, og Israel, og tar var bänkner, tar var begynt å øttast og sjå hva for makt det som over den heie, og hva for det neste av vera. Og tar var råaleiser, hva skulle vi gjøre? Her som over gjør mange tekken. Og så det her, leta vi han halda av, så for å øtla trykk av han, og til å si, så for han å bli den sterskaste, og han for å teka valde og teka lande, og så for å ramverger, som annars har lett i okkom valde på henter, at komme og bare teka land og folk, og kanskje være det akkurat som det var for mange 100 år siden, at vi øtla ble tidsen, at jødene ble tekner til et annet land, og tog at tog at det synte mot gode, det var så årsaken til det. Men tog var bänkner for hæson, at tog for å missa makt, og at det var det øynest at tog ikke vilt. Men så det hæson her som øyter Kaifas, som var høvesprestor. Det stender således vers 24. La meg kanskje lese fra vers 24 til 22. Men ein torra Kaifas, som var høvesprestor til året, sier Vittor, til skilje ikke, og jeg heldur kjemur tikkun i ho, at det okkom til gagne at de med døyr for falskje, og ikke öll tjauen gong til gruntar. Hetta sier han ikke av seg sjolvun, nei, vite at han var høvesprestor til året, profeterer han at Jesus skulle dodja for falskje, og ikke best for tjauena, men for at han øysen skulle sauna sundurspjat og bøtengott saman til åkt. Det her nok så, det rettelig kjølsamt og forvittneslitt til som stender her, og kanskje ikke så lagt å skilja, men Kaifas, han var høvesprestor fra år 60 til 36 etter Krist, og så han var akkurat høvesprestor ta, og han var en maur som ikke virkjente Messias, tverstere møter, og han ville gjøre alt for at heva valgte, og at gjøre av Jesus. Men samstundes leser vi dette, som tidligere okken så løy, at han nærmest ble en profetor om til retta, utan selv å vite det, at det var så løys. Hetta sier han ikke av seg sjølvun, nei, vite at han var høvesprestor til året, profeterer i han at Jesus skulle dodja for falskje, og ikke bæst for tjauena, men for at han også skulle sauna sundurspjett og bøtengott saman til åkt. Altså for det første, så profeterer han om dette, at Jesus skulle dodja for falskje, og for det neste, at det skulle ikke bare være for jødene, men også for det som vi kaller her for sundurspjett og bøtengotts, og det skulle alt komme til åkt, eller gjerast åkt. Og det betyr, det mestjer at begge høytningar og jøder skulle komme å kjenne Jesus som tørre frelsere. Og dette profeterer Kaifas om her, utan i rundt å være å vite hva det han profeterer om. Det egentlig kjølsamt, men så løs mener menn eller være helt i at hese her versene skulle utleggjast. Og tar vi også om til å gjøre skriftene, så sier vi til at godleis mennesker øysene vil være anpå og i hånden gods, utan å vite det. Vi har mitt annet øysene gamle testamentet dømer om det som ikke skal komme inn på. Så leser vi i vers 3 og 4, fra tog det jeg løtt og tøyr opprå om at drepa tog fereis Jesus ikke langer åpenlust mittlun jødanar,
Nei, han får heiane ut landet nær øyemørsene til en by som at Efraim, her dvalde han vid lærersvøgnen, søgnen. Fra tog deg lødde der oppra om at drepa Jesus. Fra tog deg at der hadde hørst om og visste at et veldig under var færd fram, som så nek hadde vært vi til. Ekna vittner, ja, kanskje flere 100, kanskje flere 1000 hadde vært vittne til at suttje henda mannen som de visste hei vært deir og i flere deir kom gengande ut ur grøvene. Hetta viser okkon og hettar at det som skal til for at mennesker skulle trykva til at de vilja virkjenne Jesus som hin øynasta sanna frelsaren. Ta nytta ikke stor under, ta nytta ikke, ja, vi kunne nevnt alt mulig, det alt som nyttar, og til at man sjálfur virkjenne Jesus, at man leter hjertet sitt opp for i honom, og alt det prekv som vi kunne hava fire er gode til, og at Jesus Kristus døy for åkna Golgata krosset, de rønt å være nytta ikke om vi ikke selv vilja leta leta hjertet opp for Jesus. Og vi leser så hette her at tog feres Jesus ikke langer åpenløs med jødene, nei, han får heian ut landet nær øyemørsene til bøy som heter Efraim. Og her valgte han ved lærersveien søgnen. Han får bort fra. Jesus visste hva la fyrir framman. Han visste at om nekra få av det her, så skal jeg fære ut til et rævlig strøy. Jeg skal være bardur av, og jeg skal teka alle hamsens synd av meg. Jeg skal bli spottaver og vannvirdur, og jeg skal fære ut noen nekka som gjør at det kommer ut deg engest. Og det lykkes som til at han her vil sauna krefter til dette som han skal fære, og han fer bort fra. Tøyen var ikke kommet enn, men hun var omettelig nær, og han får her og dvalte sammen vi lærersveien og søgnen, var sammen vi tøymon. Og kanskje øysene lät seg trøste av tøymon, og glettest sammen vi tøymon hese her søgnen, så det er han skulle fære ut av loja og Golgata krosset. Lät meg så lese vers 5 og 6. Her stendur nu løy til postjer, jødana, og monk er bygd for 4 postjer ned til Jerusalem og rønsa seg. De løyta å ta etter Jesus og sett hvers vi anna som det stod i templen. Hva halda dit? Mannen ikke for å komme til høgtøyene. Hetta var mennesker som vi leser om, som gjør det etter til gamle mausoleone, de for nian er rønsa seg, og samstundet så spurte de etter Jesus. Hvor spurte de etter Jesus? De, kan man si, gjør det etter tog som etter de gamle sier noen som de hørte fra mausoleo. Jo, det var tog at de ville bare slippe at oppleve han som den stora underverksgjeraren som han var, han som kunde gjøre underversk, og de håpet at han for å komme til høgtøyene, så de kunne suttja det stora som han gjør det, men samtidig ikke ville komme til hans herre og blive hans herre bøtene. Og så leser vi det sørste verset i hessen her kapitlen, her det stendur, men høvdsprestene og farseerne hadde givet på om at han fikk av vita hver han var, skulle sige fra, så tar hun til å teka han. Og det var det som hendte, når få at det at han var, tar lov og lurte etter honom, tar vil du få av vita hver han var, så at han kunne teka han. Og Jesus visste det øysene. Han visste at nå var tøyen så nær. Nå var tøyen kommet, at han skulle fære ut av Golgata kross, at dødja 4 mennesker, og at gjøre bøt 4 synder menneskens. Og han gav seg opp i hendene av hesson høvespresten og hesson farsieren, når han få av det at han og tilfære vi da høyre om halvkjøtt. Så vi skulle ende her det, og jeg skal begynne bøn. Gå ferdig.
Takk for at vi kunne lese ut under året. Takk for dette som vi da lyser og det. Takk for at vi kunne søke til at du en personer, du en som har samkjenslo vi mennesken, og at du ønsker å trøste. Og ikke minst, at du ønsker at gjøre mennesken liv, som du gjør det ved Lazarus feir, så løs kan du vil du gjøre vi kvann ønstekan av okken, gjøre okken liv, ikke bare her nere i hjørne, men et evet liv. Ta pris og takka vi deg fire, vi lett ikke tøyne hentur, og be at vi må sikna kvann ønstekan som hørst i det. Og tøyne navnet. Amen. Ja, jeg halte i for å synge en sang det, som sier så løs, det første verset. Lært av hjertet øktast, etter standet tja, lyfte som en stjøttene lyser himmelig av, tjøk noen myskre tøvna, lyfte hans og sel, og færre fra ter, aldri sleppa ter skal. Og nyle byrjar, sleppe ter oi. Jeg skal røyne synge henta sangen. Lät oi hjärsta ötas, etter stande tja, lyfte som ei stjøtna, lyser himle av. Tjøknon myskre tøvna, lyfte hans så sel. Oi færre fra ter, aldri sleppa ter skal. Sleppe ter oi, sleppe ter oi. Så hans lyfte ljöa, aldri sleppe ter noi. Sleppe ter oi, sleppe ter oi. Så hans lyfte ljöa, aldri sleppe ter noi. Rosor fagrar fölna, blomor dodja brott. Solen bjärsta sitter, dävor veror nått. Jesus Harons rosa, aldri fölna kan. Jesus han mot sölskin, aldri mer släppa vill han. Släppe ter oi, släppe ter oi. Så hans lyfte ljöa, aldri släppe ter noi. Släppe ter oi, släppe ter oi. Så hans lyfte ljöa, aldri släppe ter noi. Guttan ökändir mer, vandar hötta her. Etå oi vil öttast, Jesus tja mer Frior flyter til mun, Jesu hjärsta fra.
År hans til min ljóa, alt der tjå. Sleppi ter oi, sleppi ter oi. Så hans lyfte ljóa, aldri sleppi ter noi. Sleppi ter oi, sleppi ter oi. Så hans lyfte ljóa, aldri sleppi ter noi.